så hyggelig at du tok turen. Halla. Så deilig å være tilbake her igjen. Nei, nei. Men, skal vi se. En dag i uka er jeg det, og en dag i uka er jeg det. Jeg følger med på dette her, skjønner du. Ja, du. Fordi jeg hørte at det var en sånn myte. Ikke hørt for seg det. Gjorde det. Hvis noen i tvil, så bare drar ned buksa, så jeg. Skal vi se her, skal vi se her. Bro. Hallo, hallo, hallo. God dag, velkommen til en ny episode om MMA. Tobias fortsatt ikke her, tar seg en liten break, så da sitter jeg i produksjonsstolen og gjør alt på en gang. Det litt uvant, så det kan hende at jeg stammer og glemmer meg bort litt innimellom, fordi sånn det. Det mye å holde styre på, så all ære til Tobias for det. Skjønner at han trenger litt pause, for å være ærlig, fordi det jævlig mye å trykke og holde på med og styre med på en gang. Men vi har jo med oss gjest i dag, og da må vi nesten ønske velkommen tilbake til Maiken! Takk! Det er ikke så lenge siden du har vært der, men det litt nytt allikevel. Ja. Men i ditt liv, der har det jo skjedd masse. Nå må du nesten fortelle, fordi jeg undres om du satt på en liten hemmelighet som du holdt fra sist du var her. Ja, jeg gjorde det. Ja. Så du spiller liksom ikke alle hemmelighetene dine. Så da må du fortelle da. Du har jo blitt TV-stjerne på NRK. Ja, det var jo i fjor da. Mm. Jeg husker helt når det var. Jeg tror det var i august. Er det så lenge siden du var her? Ja, det var faktisk det. Det? Ja. Damn. Så jeg var her i august, og så tror jeg innspillingen startet i september. Ja. Så det var jo egentlig rett før. Ja. August, så, ikke et lite vink om at jeg skal på TV. Nei. Så jeg er flink å holde hemmeligheter. Det får han si. For de som lever under en stein og ikke har fått det med seg, så var du jo med på Norges tøffeste på NRK. Og jeg skal være ærlig og si at jeg så på de episodene der du var med, men etter at du røyket så tenkte jeg bare, fuck it, da gidder jeg ikke å se på mer. Hvordan var det? Altså det var jo en helt unik opplevelse på godt og vondt, det må jeg jo si. Ja, det så ikke alltid så behagelig ut, det gjorde du ikke det. Nei, altså for min del så gikk det veldig greit, altså hele opplegget, det med at vi var der, kameraen, alt det der. Men jeg kjente på de nederlagene jeg fikk. Det gjorde jeg. Det var noen ting som gikk i surr der. Ja. Ja, det var jeg ikke fornøyd med. Du skal ikke tenke på at det ikke kom gjennom kameralinsa. Vi så det på deg at, fy, nå er Maiken for banna her, liksom. Ja, nei. Og det var jo spesielt den første, når jeg ikke fikk opp den her blåsa vi skulle dra på da, altså jeg skjønte ikke helt at det er mulig, det er nei, for da lå det jo liksom an til å vinne hele dritten da, var det bare åpne med seier. Ja, altså jeg trodde jo at jeg skulle gjøre det der veldig bra. Mm. Og så satt den her blåsa seg fast i kanten. Mm. Så det var ikke det at den var for tung. Mm. Men det her sjakkelet, altså det metallet på blåsa, kjørte seg fast i kanten. Og så tror jeg nok at jeg rett og slett var litt for stresset i situasjoner til at jeg klarte å ta meg sammen og bare finne en annen løsning på det. Mm. Så det var kjip. Ja, jeg skjønner det. Det er jo, håper å si, jeg kjenner til det der med å ha konkurranseinstinkt og skal vinne. Om det er sjakk mot Magnus Carlsen eller golf mot Tiger Woods, så skal du vinne på en måte. Det har ikke noe å si hvem eller når eller hvor. Konkurranse er konkurranse. Ja. Men hvordan er det du kom borti det? Var det sånn du meldte deg på, eller ble du kontaktet, eller hvordan var det? Jeg var på Bali faktisk, og så hadde jeg masse venner som drev og sendte meg link til sånn, påmeldingsskjema, og sånn, ja, det her må du melde deg på, du er perfekt. Så tenkte jeg, ja, vi får se. Så tenkte jeg at, ja, nei. Så var jeg på tur hjem da, på grunn av korona og sånn, så tenkte jeg, ja, hvorfor ikke? Så jeg sendte inn søknad en dag på overtid, mens jeg var støkk på Jakarta flyplass, og mistet alle flyene på grunn av korona da. Alt stengte jo ned. Mm. Så da sendte jeg inn en søknad mens jeg var der. Sendte en mail til NRK, og bare, ja, jeg vet at jeg en dag på overtid, men kan jeg få sende inn det her i Instagramen min, så ser dere litt hvem jeg er. Ja. Så ba, ja, det var ingen problem. Og så var det litt sånn forskjellige
forskjellige prosesser da. Så det var jo, jeg møtte på NRK i Tromsø. Egentlig skulle de fly meg til Oslo, men ja, det var jo litt sånn reiserestriksjoner og sånt. Mm. Så da møtte jeg der, gjorde litt sånn fysiske tester og snakket til kamera, så sendte de videre til Trondheim i produksjon der da. Og så ble jeg tatt videre, og så var det jo å snakke med reality-psykolog, og jeg husker ikke hvor mange møter vi hadde, men det var en del. Ja, den bare, du er fighter liksom, så vi må ta oss og sjekke hodet ditt litt grann, nå, før du får være med på et program. Jeg tror og håper at de sjekker alle, og ikke noe der. Nei, det har vel blitt litt vanlig, det der greiene der nå, fordi det er jo veldig mange som kan oppleve det i ettertid, at det liksom kjendisgreiene da, kan jo slå litt feil ut i alle mulige slags former, om det manifesterer seg i narkotika, eller at du blir psykisk ustabil, eller altså, det går jo helt fint for noen også. Ja. Og at du liksom blir helt avhengig av sånn oppmerksomhet da. Fordi den, jeg kan forestille meg at det er litt sånn at den oppmerksomheten, den er liksom når du er på TV, og så når du ikke er på TV lenger, så bare sier det puff. Og så er den borte. Har det vært litt sånn for deg? Både og. Det var jo mest altså når det gikk på TV. Da var det litt sånn uansett hvor det gikk. Ja. Så enten så sto folk og bare glodde, eller så sa de. Altså det er veldig mange som sier fine ting da. Mm. Og det synes jeg er veldig hyggelig. Mm. Altså folk som stopper deg på butikken, eller uansett. Mm. Og sier at du har gjort en god figur. Så det er trivelig. Så, men det er fremdeles litt da. Ja. Så mye kids, så ja. Det er gøy. det er jo litt sånn med sosiale medier nå, så er det jo mye enklere å liksom bevare litt av, hva kan du si, trykket når man er på TV. NRK er jo den kanalen i Norge som kanskje har mest seere. Men det er også litt rart å høre at det er mye kids da. Fordi NRK har jo på en måte alltid vært den der voksne... Er det kids som er så små at de sitter og ser på TV med pappaen sin på kvelden, eller er det på en måte altså, tenåringer liksom? Både og. Altså, NRK har jo sagt selv at de ble veldig overrasket over at det ble så mye kids. Mm. Altså, de sikta jo til at det skulle bli fra veldig ung alder til pensjonist, holdt jeg på å si, altså alle aldre. Ja. Det skulle passe for absolutt alle, så familien kunne sitte og se på i lag. Ja. Men ja, det ble veldig mye kids, og det har blitt mye meldinger og telefoner. Og så det er gøy. Ja, det blir jo sikkert litt uønsket oppmerksomhet også. Det kan jo skje på selv den minste podcasten i Norge. Kan det ikke det? Nei, altså, jeg synes, altså det her med... Med de yngre synes jeg er bare gøy. Yeah. Altså eldre også. Yeah. Jeg har mest bare fått hyggelig, altså. Yeah. Selvfølgelig er det jo en og annen litt eldre kar som sender melding. Men sånn har det vel alltid vært, har du ikke det? Ja, i hvert fall siden smarttelefonen ble oppfunnet, tror jeg, så har det vært i uvillige tilstander. Ja. Men ja, sånn er det vel bare, og det er noe som har kommet for å blitt. Så, men nå begynner jo disse appene også å filtrere ut mye av det, da. Det er jo sånne automatiske feller og sånn, så det skal jo litt til for at man blir terrorisert, da. Ja, jeg synes det bare er trivelig med oppmerksomheten. Altså, ja. Det har jo utelukkende vært positivt. Ja. Så, er det noe du kunne tenkt deg å gjøre igjen? Absolutt. Altså, jeg synes jo TV er veldig gøy. Mm. Så, nei, absolutt. Skal ikke se bort ifra det. Men ser vi deg på TV i en kamp snart, da? Hva er det som skjer noe der? Det håper jeg blir det første. Ja. Absolutt. Så, nei, jeg er jo på tur tilbake til Bali nå. Mm. Skal trene der. Ja. Så planen nå er å dra dit, trene meg opp, og så gå kamp så fort som mulig, egentlig. Ja, fordi så. Du skulle egentlig gå kamp i Australia. Ja. Det ble ikke noe. Nei. Det skulle jo være min første MMA-kamp. Ja. Så ble den avlyst i siste liten. Mhm. Hun trakk seg, hun jeg skulle gå mot. Ja, det var ikke covid. Nei. Jeg trodde det var det, men hun trakk seg. Ja, sånn covid kom rett etterpå, ja. Så jeg fikk på en måte ikke noe ny kamp da. Nei. Så, nei, jeg håper jo at jeg får kamp om ikke så veldig lenge. Ja.
Det gjør jeg. Ja. Så jeg har jo... For du sitter ikke og holder på en hemmelighet for meg her nå. Nei, nå gjør jeg faktisk ikke det. Ikke når det kommer til kamp og hvertfall. Nei, for derfor jeg vet alt. Derfor før, vet jeg det mest. Før eller senere. Yes. Jeg har en sånn policy. For finner du ut av det, det gjør jeg uansett. Jeg litt sånn han skalla enukken i Game of Thrones. Jeg har mange små fugler som kommer og prater til meg. Så noen ganger så har jo jeg lagt ut ting uten at liksom jeg har fått det direkte fra kilden. Og så blir kilden sur på meg for at jeg blåser en nyhet eller et eller annet sånt der. Og da sier jeg det for at jeg skal vite hva jeg skal holde kjeft om. Men jeg får vite det. Og det som har skjedd i ettertid da, det at da får jeg beskjed på forhånd. Den dagen kommer det. Ja. Det er det som skjer. Veldig ofte så får jeg vite det så fort blekket er tørt. Og så da får jeg en telefon eller en tekstmelding eller et eller annet. Ikke liksom, dette her slipper vi den dagen. Mm. Og så med litt graving så finner jeg ut om du sitter der og gjør det. Det er jo ikke å tenke på. Du er så lei at jeg lyger, så jeg. Ja, faen. Går ikke an. Men så planen er nå er du på vei tilbake til Bali? Ja. Ja. Så stakker jeg gjennom her først da. Ja. Ja, men det settes pris på. Det synes jeg er viktig å sende deg av gårde, så du har noe å høre på flyturen nedover, for den blir sikkert ikke kort. Nei, det gjør den ikke. Men nå har du jo vært i Norge ganske lenge, lenger enn det du pleier å være. Har du blitt litt sånn at, nå var det egentlig litt deilig å være her? Eller er det sånn at, jeg må tilbake i Bali, Thailand, strender, sol og alt det der? Er det litt vemodig at du reiser tilbake, eller er det... Altså, både og. Dette er definitivt den gangen som er vanskeligst å dra herfra. Ja. Og da tenker jeg egentlig mest på foreldrene mine. Mm. For det var kjempetungt å dra fra dem nå. Jeg er jo veldig close med hele familien min. Mm. Men spesielt foreldrene mine, da, det var vanskelig. Mm. Så jeg er jo vant til å være her i 6 uker, 2 måneder, og så drar. Altså, det har på en måte blitt en rutine på det. Mm. Men nå har jeg vært her i... Hva det blir? Den er over et år. Ja, et år, ja halvannet år nesten. Ja, nei eller nei? 1 år og 2 måneder, 1 år og 3 måneder. Ja, et eller annet. Ja, nå er den duren. Et eller annet. Så man skulle jo tro at siden jeg har vært her så lenge, så skulle det vært motsatt. Ja. Liksom, yes, nå endelig drar jeg. Mm. Men altså, det er jo sånn også, med tanke på sporten. Mm. Altså, jeg har jo dødd inni meg selv hver eneste dag når det kommer til det her med trening og kamper, og kamper har vært nødt til å si nei til, fordi at jeg er her. Ja. Så forrige kamp jeg fikk tilbud om, det var i UAE, må jeg bare tenke. UAE Warriors. Yes. Mm. Jeg tror jeg vet jo hvem du fikk kamptilbud av også. Men, hvem? Nei, jeg bare... Nei, det var manageren min, så ja, det var ikke nemlig. Ja. Så, kan hende at jeg har slengt navnet ditt et par stykker som spør innimellom. Men, hyggelig. Ja. Ja, nei, jeg fikk i hvert fall tilbud om den da. Ja. Og så var det 2 dager jeg vurderte å ta den. Den var vel 3 uker unna når jeg fikk tilbud. Så tenkte jeg hardt og lenge i 2 dager. Jeg begynte liksom på diet fra jeg fikk meldingen, så bare, ok, altså i tilfelle jeg tar den, så skal det være klar. Mm. Men så fant jeg ut at, altså, fokuset mitt er ikke der. Nei. Når jeg er her. Jeg har så mye rundt, ikke sant? Når jeg er i Tromsø, så bor jeg hjemme på pikerommet for å spare penger til å dra. Ja. Og liksom, jeg får ikke samme treninger, sånn som jeg gjør med teamet mitt på Bali og teamet mitt i Thailand. Veldig bra i Tromsø også, men under covid så har det vært veldig store utfordringer, og jeg tror for å gjøre meg klar til en sånn kamp, så må jeg være et annet sted. Der tror jeg du tenkte helt riktig. Mm. Fordi vi har i hele 2020 så ble det tap etter tap etter tap etter tap på nordmenn, fordi du ikke får trent ordentlig. Og jeg mener jo at mye av grunnen til at man taper er jo fordi at det er en sport med marginer. Mm. Det skal så lite til for at det går til helvete. Hvis du er 70, mens han andre er 100%, så
da kan du nesten være en bedre fighter og likevel tape. Ja. Det er bare sånn, det er bare sånn det er. Nå har jo riktig nok 2021 startet med et bang. Nå har vi tre strake seire. Så er det to til til helgen. Så, ja. Så nå håper vi vi er inne på et spor der hvor de klarer å prikke formen selv med litt restriksjoner, og nå begynner det å åpne litt igjen også. Så det er lov å håpe. Men hva slags perspektiv tenker vi da ut i september en gang, kanskje? Når du får kommet hjem, fått kjørt en ordentlig camp? Ja, altså jeg tenker jo, nå drar jeg tilbake forhåpentligvis på søndag. Så jeg egentlig drar i morgen, så har det tatt litt lengre tid med visum og sånn. Så det er jo 5 dager i karantene, og så starter jeg treninga. Så da tenker jeg at jeg vil i hvert fall ha 2 måneder for å trene meg ordentlig opp. Så alltid fra 2 måneder ut, tenker jeg, er realistisk for min del. Men du debuterer rett i proff nå, eller går du amatør først? Rett i proff. Ja. Så det er mye mulig at det blir en eller to, enten kickboxing eller thai-boxing-kamper først. Nei, ikke sant? For det er sånn thai-boxere gjør. Vi går bare et par kamper, vi får varme opp. Ja, men det er litt sånn, med tanke på visum og sånn også. Ja. For i Indonesia så kan jeg lett få en thai-kamp eller kickboxing-kamp. Mens MMA så må jeg gjerne reise ut av Indonesia for å få de kampene jeg har lyst til å gå da. Og da mister jeg visumet mitt. Så da må jeg begynne hele prosessen på nytt. Ok, så du kan ikke liksom ha visumbehandling mens du er der, for eksempel? Det er jo veldig dyrt å lage alle de nye visumene. Ok, ja, jeg skjønner. Så det jeg får nå, det varer for et halvt år, og så kan jeg komme inn i landet en gang da. Ja, ok. Så jeg tenker på det halvåret, så har jeg veldig lyst til å trene meg opp i Indonesia, og gå kamper i Indonesia, og så bevege meg ut. Ja. Men hvis det kommer, altså et godt tilbud om en kamp som er i et eller annet land, så drar jeg. Da drar jeg kofferten og så drar jeg. Ja, det har jo kommet veldig mange nye organisasjoner frem nå, blant annet UAE Warriors, da, som de betaler litt ordentlig i forhold til hva andre sånne mindre organisasjoner har gjort før, som har blomstret frem under covid, fordi de store som liksom lever på en sånn borderline, de faller jo. Fordi de har jo ikke råd til å holde på. Da er det riktig nok UFC da, som har holdt det gående hele veien. Og nå har jo Bellator og ONE og alle disse her også begynt igjen. Men det har vokst fram flere konkurransedyktige events da. Under covid, og det synes jeg er litt kult. Så det er jo å håpe at du får et tilbud derfra igjen. De kjører jo stevnet ganske radig nå. Ja, nei. Altså, det er flere kamptilbud, så det står ikke på det. Nei. Det gjør det ikke. Men det er godt å gjøre. Ja, og jeg er ikke fremmed for å nå neste kamp, at det blir en MMA-kamp. Jeg er ikke fremmed for det. Nei. Men det er litt sånn, vet ikke, litt sånn som du sier, varme litt opp. Ja. Så for nå, i går, var det faktisk 2 år siden min forrige kamp. Ja. Jeg har aldri gått så lenge uten kamp før. Nei. Nei, altså det er, jeg liker jo å sammenligne det med andre idretter. Altså, du går jo ikke inn og spiller en Champions League-finale etter å ha vært ute i 2 år. Du må trenes opp og bli matchfit, rett og slett. Fordi en ting er å sparre og slå på sekk og puter og sånne ting. En annen ting er når det står en person foran deg som har lyst til å skade deg. Det er jo, fordi det er jo, i sparring så er det liksom ikke noen som skal skade deg i utgangspunktet. Dere skal bare leke litt sammen. Men i kampsituasjonen så er det jo reelt. Og da må du jo lære deg å trekke på avtrekkeren ordentlig på nytt igjen. Men har du fått trent noe grappling og sånn mens du har vært her nå, eller er det bare striking jeg stort sett setter på putene, tror jeg? Ja, jeg trente faktisk ganske mye jiu-jitsu. Vi hadde jo Nord-Norges eneste sortbelte, han Luka. Yeah. Så jeg trente en god del med dem, og da var vi et sånn parti da, som fikk lov til å trene sammen under covid og alt sånt der. Ja. Yeah. Men så flyttet han for en stund siden. Så etter det så ble det mest pads med han trener min i Tromsø. Ja.
Så, for det har vært så mye frem og tilbake på de reglene. Ja, noen ganger har vi fått lov til å trene, noen ganger ikke. Så. Helt umulig å forholde seg til. Ja. Det er jo så inkonsekvent som du får det. Men, og det er klart at i fotball så er det jo på en måte ikke så farlig å ikke være helt matchfit. Men i MMA og kampsport generelt, der må det jo på en måte være matchfit. For ellers så kan det gå skikkelig til helvete. Ja, 100%. Ja. Så nei, det er noe jeg har lovt meg selv. Det er jo ikke... Ikke ta en kamp bare for at jeg har lyst til å gå kamp, for det har jeg jo hver dag. Så, men du må, altså alt må stemme. Yeah. Så, og det føler jeg jo går litt imot meg når jeg er hjemme, for jeg føler at jeg må forsvare veldig mye av det jeg gjør. Jeg må forklare og forsvare alt. Ok, hvordan da? Men liksom med kamp, at du driver med kampsport? Mye det? Sånn i forhold til, for eksempel hvis jeg kutter vekt da. Ja. Yeah. Nei, herregud, du må jo spise. Herregud, altså, du kan ikke slanke deg. Du ser jo bra ut. Altså, ja, men jeg skal inn i 52 kilo, så ja, men, sånn som, det er litt gøy da, forrige gang, når jeg vurderte å ta den kampen, så skulle jeg spise middag med pappa. Mm. Og så sa jeg til han, du, jeg tror jeg må utsette middagen litt, for jeg driver og tenker på om jeg skal ta en kamp, så jeg må bare passe litt på vekta og sånn. Mm. Og vet du, han, klart ikke å forstå hvorfor ikke jeg kunne spise de fiskebollene. Det var helt, så ikke sant? Da måtte jeg forklare til han hvorfor jeg ikke kunne gjøre det. Og det er for meg null problem. Men i en sånn prosess da, når du skal gjøre deg klar til kamp, og du er så alene, og du i tillegg må forklare så mange mennesker hvorfor du gjør ditt, og hvorfor du gjør datt, det er veldig, det tar mye energi. Ja. I stedet for å ha et team som bare forstår hvorfor du gjør det, og kanskje pushe deg ekstra. Ja, ikke sant? Altså, halv torsk. Ja. Halv porsjon ris. Ja. Så, nei, da er jeg veldig glad i alle rundt meg, men akkurat den biten der, det passer bare ikke inn når jeg skal gå en kamp. Men har de liksom ikke skjønt dette her enda? Altså, nå har du jo holdt på med kampsport en stund. Det er jo en grunn til at du bor i Thailand og Bali, liksom. Er det mest disse nye, kan du si, eller er det fortsatt de nære rundt deg som ikke helt har skjønt konseptet? Kanskje de har litt negative assosiasjoner til det, siden det tar datteren av dem til andre siden av verden. Men, Nei, jeg tror de forstår, men de forstår ikke. Ja, ikke sant? Ja, så de forstår at det er det her jeg vil gjøre, de forstår at jeg brenner for det, de forstår hvorfor jeg drar, men igjen så tror jeg ikke at de forstår altså, detaljene rundt det. Nei. Det tror jeg ikke. Nei. For det tror jeg ikke så mange gjør. Nei. Nei, altså vektkutt er jo, det er litt sånn, hæ? Skal du ned 10 kilo for å gå i en vektklasse? Hvorfor kan dere ikke bare begge to gå i den 10 kilo opp, ikke sant? Og jeg skjønner jo det, fordi det er jo veldig mange som ikke forstår seg på hvorfor man har vektkutt i kampsport i utgangspunktet. Kan dere ikke bare veie sånn cirka det samme, og så... Altså, hvis to stykker som veier 85 skal kutte til 75 for å gå en vektklasse og så være 85 sekunder etterpå, ikke sant? Det gir jo ikke så mye mening. Og jeg kan jo forstå at det er sånn, men nå er det jo en gang sånn, da må man jo ha teamet rundt seg som liksom tar seg av det. Men hvordan var liksom responsen fra ditt nye publikum da? Jenter som fighter, det er jo fortsatt litt sånn. Det er jo fortsatt noen som ikke syns at jenter skal fighte og alt det der pisse der. Men hvordan var liksom responsen fra de nye seerne på at du er fighter? Det har vært veldig altså, positivt. Det her med at jeg gjør noe annerledes, og ja, det at jeg har gitt så mye da, for å få det til. Ja, for det du har gjort er jo ikke noe veldig mange andre har gjort. Altså bare pakkesekken flytte utenlands. Og her skal jeg bli fighter. Mm. Det er egentlig kanskje noe flere burde gjøre. Mm. Hvertfall nå da. Og dette her har jeg preachet om ganske lenge etter at Norge stengte at de som er proffer, hvis du skal gå proffkamper, da må du gjøre sånn som Hamlet og Berg og Emil og alle disse her gjorde og bare rett USA. Trene der, hvor man får trent, for du kan rett og slett ikke gå kamper når du ikke er 100%. Altså, du kan være 100% skadefri i alt det der, men du må ha treninga. Mm. Fordi ellers så ødelegger du, eller potensielt da, ødelegger mulighetene som du kan få ut av
hva en seier kommer med. Fordi spesielt i, i kvinne-MMA, da, så det jo ganske kort vei til toppen. Det eller hvis du sier topp fem, da, det jo den som vanskelig å breake i de fleste divisjoner. Valentina, for eksempel. Det jo helt utenkelig at noen skal komme og slå henne, egentlig. Men hvis du ser på de lavere nivåene der, da, så det jo ikke... Det ikke den kjempestore forskjellen fra de som har 2-3 proffkamper til de som i UFC. Og noen jo i UFC med 2-3 proffkamper også. Så, men hva ser du for deg? For nå har jo på en måte målet blitt automatisk pushet tilbake et par år uansett. Men hvor fort ser du for deg å komme i gang igjen da? En kamp om noen måneder, det jo en ting, men liksom... Du skal vel hoppe i det med alle lemmer, tenker jeg. Ja, nei, jeg har kommet til et punkt der det altså, det alt eller ingenting. Ja. Det har for så vidt vært det hele veien, men enda mer nå, føler jeg. Ja. Jeg er liksom kommet dit der alle mine venninner har barn, de har hus og bil og alt det der. Siste venninnetreff var jo barseltreff. Minus meg da, som satt med hunden på fanget. Det standard. Ja. Så, men jeg liker det sånn da. Så jeg skal ikke si noe på det. Og det ikke sånn at jeg higer etter å få noen av de tingene, for jeg ikke der i det hele tatt. Nei. Det jeg ikke. Nei. Det kun sporten jeg har lyst til å fokusere på. Så men det litt det med at jeg jo 29 år nå. Mm. Så hvis jeg vil noen sted i den sporten her, så det nå jeg må gasse på. Ja. Jeg kan ikke liksom sitte her og til jeg 35 og så tenke at nei, nå kanskje jeg skulle gå den der proffkampen jeg snakket om. Ikke sant. Så nei, så det er alt. Skal sies at Daniel Cormier begynte jo med MMA når han var 31 og ble både lett tungvekt og tungvektsmester i UFC. Så det er mulig. Ja. Altså, men, 100% mulig. Ja. Det sier jeg ingenting på. Men hvilken vektklasse er det 52? Jeg blir alltid forvirret når folk sier kilo. Er det strawweight i UFC? Ja. Og så bare er den tjukkeste divisjonen som der. Den er jo faktisk ganske drøy. Der er jo topp 10 utrolig bra. Men det litt sånn generasjonsskifte der også. Nå det jo på en måte de old... For jeg pleier å dele det opp i sånn, ikke sant? Du er den første generasjonen damefightere med Ronda Rousey, Misha Tate, den generasjonen der da. De er liksom på vei ut, og nå kommer de skikkelig, skikkelig gode fighterne. Ja. Som bare på et helt annet nivå. Fordi problemet i kvinne-MMA før var jo at det holdt med å være jævlig solid på en takedown og en armbar for Ronda Rousey. For eksempel. Mm. Hun var jo superdominerende. Ta deg ned, brekke armen din. Ferdig med det. Og det funket på alle. Og så kommer Holly Holm. Mm. Som hun kan slå, hun kan sparke, hun kan bryte og grapple og knocka ut Ronda Rousey med en gang. Og så kommer Amanda Nunes, der, som enda bedre enn det igjen, og bare feier over Ronda Rousey. Så det er klart at det er et nytt nivå nå. Føler jeg. Og det gjelder alle vektklasser. Det ingen som like god som Valentina, for eksempel, eller Amanda, for den saks skyld. Men strawweight, det er spennende vektklasse. Ja, vet du hva, det er så mange bra damer der. Ja. Altså, noen av mine favorittfighter er jo i den vektklassen. Ja. Så av alle. Ja, men det favorittkampen min var i den vektklassen i fjor, liksom. Joanna og Wayley. Ja, Wayley, ja. Mm. Det er topp tre beste MMA-kampen jeg noensinne har sett. Ja, vet du hva. Det er fantastisk. Det er jo ikke så... Altså, jeg ser for meg at med 2-3 seire, så er det jo plutselig... i det gode selskap. Burde i hvert fall være det. Mm. Det er ikke så lett, men du har jo på en måte, du har jo sosiale mediefollowing, du har utseende, du har skillsa, du har, ikke sant, få med et par kamper, så bare denge løs i hele strawweight-divisjonen. Mm. Men hva tenker du selv da, nivået ditt, når det kommer til MMA? Når jeg dro fra Bali, så følte jeg at det var jo rett før jeg skulle gå, egentlig, MMA-kamp. Da følte jeg meg veldig bra. Yeah. Det gjorde jeg. Følte at jeg... Altså, jeg jo striker, det er jeg. Men jeg jobber veldig mye med grapplinga og jiu-jitsu og alt det her.
Så nå føler jeg meg egentlig ganske trygg. Det gjør jeg, på både bakken og stående. Men igjen så har jeg jo lyst til å jobbe meg opp igjen før jeg sier ja til en kamp nå. Så nei, jeg føler meg jevnt over trygg. Selvfølgelig så liker jeg meg jo aller best på beina. Så målet er jo å like meg like bra på bakken. Det er ikke sånn at jeg, altså det går helt fint om det går tilbake, men helst stående. Ja, for det er jo litt sånn, det, veldig ofte så ser du jo det med strikere, til og med Israel Adesanya, når han gikk mot Jan Blahovic, da, som har litt bryting i tillegg. Han så ut som en fisk på land med en gang det handlet på ryggen. Og det er litt av utfordringen med, du kan si, de fullblods MMA-fighterne som kommer nå, da. Men så har du jo også fightere som Joanna, da, som du får jo ikke ned. Det går ikke. Hun er striker. Så jeg tror det veldig ofte handler om å bli veldig trygg i det defensive og ikke akseptere. Det er litt det der mentale. Hvis du ser på de som havner på bakken, da, som er strikere, så er det veldig mange som aksepterer posisjonen. At her, ja, nå kommer jeg meg opp allikevel, så nå får vi vente til klokka går ut, liksom. Ja. Og så prøver vi på nytt. Det er bare å overleve. Ja. Så lenge du har noen grunnprinsipper inne og ikke aksepterer posisjonen, så tror jeg du er ganske godt på vei. Men det er jo dette her med den grappling-kondisen, da. For det er jo noe helt annet enn striking-kondis. Det er noe helt annet. Ja. Altså, når jeg først begynte med wrestling, da var jeg overrasket. For det er noe helt annet enn å slå og sparke, altså. Det er det. Ja, det er sånn, fordi det er ikke noe pause. Nei. Altså, ikke med mindre dere på en måte blir enige om at nå bare rover ned litt grann her. For det er konstant trøkk hele tiden, og så plutselig har noen som setter kne i magen på deg. Det er jo helt forferdelig. Det er som jeg sier, jeg har aldri gått fra å være fullstendig uthvilt til fullstendig utslitt på så kort tid. Som når du har drivet med submission wrestling. Men det er godt å høre at det prioriteres dere, og det er vel ganske bra opplegg på Bali der for grappling også. Det er det, absolutt. Så det blir jo faktisk å gå til et nytt gym nå på Bali. Ok, kult. Fortell meg om det da. For når jeg var på Bali da, så hadde jeg jo 4 hovedtrenere da. Ja. 2 i jiu-jitsu, og 1 i wrestling, og 1 i striking. Og nå skal han som styrer strikinga, han skal starte nytt gym. Så de driver jo å bygge nå. Og det er litt kult. For de driver å trene i en sånn meksikansk restaurant. Ok. Så de har bare kastet ut møblerne og lagt ut matte og sånn, og så bygges det rundt. Det blir veldig stort, veldig bra. Jeg har fått alle tegningen og sånn. Så, og han er ufattelig dyktig. Altså det er uten tvil en av de beste coachene jeg har hatt. På alle måter. Han er en coach, han er ikke bare en trener. Ja. Det er en stor forskjell der. Ja. Så, litt som sjef og leder. Ja, ja, faktisk. Så veldig mange følger han da. Veldig mange av de beste folkene. Det blir jo selvfølgelig mye bra folk igjen på Bali MMA også. Det gjør det. Så jeg må se litt hvordan det blir, for jeg har veldig lyst til å fremdeles lære jiu-jitsu og wrestling fra mine trenere på Bali MMA. Ja, der må jo du bare gjøre det som er best for deg. Da må du jo ikke tenke lojalitet eller sånne tullete tanker der. Fordi det jeg også pratet litt om her, at det er veldig mange som er sånn der, jeg skal være lojal mot coachen min, og derfor skal jeg ikke dra oss og få influences fra andre steder. Jeg skal ikke lære bort det coachen min har lært meg, for det er statshemmeligheter, liksom. Jeg skal være tro mot coachen min på død og liv, men det er jo en gang sånn at kampsport er, det er bare deg inne i det buret her. Det er ikke noen som hjelper deg inn i buret. Så du må jo bare tenke på det som er best for deg selv, enkelt og greit. Ja, jeg kjenner virkelig at det beste for meg, det er å følge med til det nye gymmet. Og jeg vet at vi får veldig bra jiu-jitsu og wrestling der. Nå, men jeg vet ikke helt hvordan det er nå i denne bygningsfasen. Så jeg har allerede snakket med coachen min og sagt at det er mulig at jeg tar noe av treninga på Bali MMA. Ja. Så får vi se etter hvert da. Ja.
Ja, men det er jo veldig spennende, og så er det jo spennende å komme tilbake til en nytt gym, og så har du ikke vært der på lenge. Men nå har du jo vært her lenge, da. Ja. Så du har jo fått jobba og tjent opp den feite kontoen nå, tenker jeg, sånn at du kan bli borte en stund nå. Ja, det er jo... Jeg har spart så mye jeg har klart. Ja. Bare. Det har jeg. Ja. Så jeg skal prøve å være lengst mulig. Det er faktisk første gang jeg tenker at jeg kanskje ikke kommer hjem til jul. Ja, ok. Ja. Altid kommet hjem til jul, uansett hvor jeg har vært i verden. Ja. Så nå tenker jeg at det er dyrt, og det tar veldig mye tid. Så må jeg igjen da dra tilbake og begynne å trene meg opp igjen. Og, ja. Etter juleribba med distetaket, liksom. Det... Ja, altså jeg får jo trent her også, det er jo ikke det, men det blir på en helt annen måte, uansett. For jeg jobber så mye for å ha råd til billetten tilbake, ikke sant? Ja. Så, ja. Ja, nei, men det, jeg føler den liksom da, i den teknologiske verden vi er i nå, så er det jo sånn at du kan jo være med via Skype. Ja. Og sånne ting, men også det at du er jo profesjonell idrettsutøvere, og det er ikke alltid profesjonelle idrettsutøvere får vært hjemme til jul. Nei. Det er sånn der. Det, jeg snakket med Jon Arne Riise for eksempel, og han gikk jo, når han spilte fotball i Italia, så fikk han jo ikke sett barna sine, for de bor jo i England, og det, sånn er det. Du er profesjonell idrettsutøver, kan det hende at du går kamp på julaften til og med, eller nær tilknyttet av julaften, så du kan ikke reise hjem. Og jeg føler det er viktig det der når man er profesjonell idrettsutøver, så er det ikke noen halvveis måte å gjøre det på. Vi har sett nok av de eksemplene av de som gjør det halvveis. De når ikke de målene som du er ute etter. I hvert fall ikke her i Norge, hvor ingenting er lagt til rette for at du skal bli en suksess heller. For det er jo, du kan jo ikke gå kamp her engang. Så hva faen skal man gjøre? Ja. Og nå får man jo ikke trent i gang. Og det er jo det som er paradokset her, da, for de profesjonelle idrettsutøvere får jo lov til å trene. De får lov til å gå kamper og reise på landslagssamling, så lenge det heter fotball, langrenn, alpint eller et eller annet sånt der. Og MMA er jo ikke en... Du er ikke anerkjent som toppidrettsutøver hvis du er profesjonell MMA-utøver, og da har du ikke lov til å trene. Og det er liksom... Ja, det er helt, helt bak mål. Så jeg trodde jo det var sånn at en profesjonell idrettsutøver, det er en idrettsutøver som lever av det, tjener penger på det, alt dette her, og at det er definert sånn, men det er visst tydeligvis ikke så enkelt. Men nå ser det jo ut til at nå åpner det. Så får vi håpe at det ikke stenger igjen. Det har vært mye frem og tilbake. Ja. Og er det jo en kontaktsport også. Ja. Så det har jo vært nok av de gangene i Tromsø i hvert fall, jeg vet ikke hvordan det har vært her, men der det åpner opp, så er det sånn, ja, vi, men bare sekketimer og liksom sånn. Ja, det har vært sånt her også. Så, men nå har jeg jo vært veldig heldig da, som har hatt en liten gruppe, og vi har hatt lov til å trene i lag. Kan jeg få bare slå deg litt grann, liksom? Bare, jeg kan ta på antibak først. 2 meters avstand, skyggeboks mot hverandre. Ja. Det høres jævla merkelig ut, men et eller annet må man jo finne ut da. Men, ja, hvor lang er flyturen tilbake? Er det like sauserute som det var sist, eller er det bedre nå? Det er vel sånn... Nå flyr jeg til Jakarta da, for jeg må sitte der i karantene før jeg kan dra til Bali. Ok. Så hovedstaden i Indonesia. Ja. Så dit blir det vel 20 timer, 18 eller 20 timer. Men da er det noe venting i Dubai, 5 timer eller noe sånt. Ja, ok. Ja. Men sitter du da i vanlige flysetter, eller har du litt sånn mer luksusopplegg da? De er jo litt større i flyene, så det er jo mer behagelig det er det. Ja. Det er ikke Ryanair fly i 7 timer, liksom? Nei, jeg flyr ikke business class enda, men det er greit. Dette bør det managementet ditt koste på deg, synes jeg. Det minste du burde. Du skal fly stjerna tilbake til Bali, da må de jo hoste opp noen billetter. Ja, skal jo man fortjente det også. Ja da. Det er vel ikke sånn at man får noe gratis lenger. Nei, det er ikke det. Men ja, sånn ny gym. Hvordan blir det å komme tilbake igjen, tror du? Etter nesten, halvannet år? Jeg tror det blir veldig, veldig deilig. Mm. Men alltid de 2 første ukene er litt sånn, du dør. Ja.
altså för varmen, alltså intensiteten på träningen, all träningen. Ja. Som sagt, jag tränar ju framdeles här också, men det är ett annat nivå. Ja. Det är helt annorlunda. Mm. Så till och med tränar min sände mig ju melding i stället bara gleder meg til å drepe deg liksom når du kommer så, han bare, du kommer til å dø jeg bare, ja, vet du gleder meg også. Men hvordan er liksom miljøet der nede, er det mange som fordi det snakket vi litt om sist, det jo noen som ikke der så lenge som du som bare, det liksom de samme folka der nede når du kommer ned nå, eller det litt sånn start på nytt igjen? Nei, det ganske stabil gruppe. Ja, ok. Det det. Ja. Så det jo folk jeg kjenner, og veldig, veldig dyktige fighter. Mm. Så coachen min jo fra New Zealand, jeg husker ikke om jeg sa det. Nei. Og New Zealand har jo vanvittig mye bra fighter. Ja, så, det har de. det mye fighter fra New Zealand, blant annet. Ja. Australia. Ja, men det fett. Ja, for du har jo det der, hva heter det, til Dan Hooker og Israel og alle disse her. Hva det det heter? City Kickboxing, ja. Det liksom folk derfra ish, ja. Eller? Ja, det det. City Kickboxing og Auckland MMA. Ja. Hva det heter? Ja. Ja, for City Kickboxing har jo Dan Hooker, Israel Adesanya, og så har det han Volkanovski også. Trener ikke han der også? Ja, og... Men han trener også litt på Bali. Nei, i Thailand, mener jeg. Ja, det mange av dem som trener på Tiger også, når de der. Så det jo en Brad Riddell og Kai Kara-France, og det mange. ja, men de kommer også til Bali, eller det... De har ikke vært på Bali akkurat de. Nei. De har pleid å dra til Tiger. Ja. Men skal du tilbake dit også, eller det... Ja, det jo planen. Planen å være litt sånn begge steder. Så... Jeg har faktisk en jobb I Phuket I februar til neste år. Så jeg tenker at jeg skal dra til Thailand da, enten slutten av I år eller begynnelsen av neste år. Det kommer litt an på om jeg har kamper satt opp og sånn. Ja. Så, men den jobben bare sånn to uker da, men jeg må fremdeles være der. ja. Ja, altså, ja, for nå begynner jo på en måte profftilværelsen også, da, så da skal det jo gå an og tjene noe penger på dette her. Ja. Men da, har du fått noe levelig tilbud, eller det litt sånn... Tenker du kamp da? Ja, skal jeg slåss for dette her? altså, det har vært greit, men ikke sånn at, ok, nå kan jeg leve kun av det her. Ja. Så for min del så jeg jo fremdeles avhengig av sponsor og, og tjene... penger selv på annen vis. Hvordan har det vært? Altså, når man på NRK, så jo på en måte det en veldig sånn legitimiserende greie. Mm. Da det liksom, nå har du fått Norge-stemple, fordi du har vært på NRK. Har det vært noen sånne sponsorer som har kontaktet deg og sånn, eller det liksom noe interesse på det markedet? Ja, det har vært litt forskjellig. Ja. Det har det. Så noe veldig bra, og noe som si nei takk til. Ja. mm, jeg, til og med jeg får tilbud, jeg sier nei til nesten alt. Ja, ja men det gjør jeg også. ja. For det veldig sånn, kritisk til hva jeg sier ja til, når det kommer til sånne ting. Ja. Man kommer deg bare inn på en eller annen bettingside eller et eller annet sånt, så du får månedslønn. Det det gull. det er der penger her, tror jeg. Og når du bor I utlandet også, så det jo null stress. Da trenger du ikke å tenke på Norge som skal drive og fuck opp for norske idrettsutøvere hele tiden, fordi de ikke sponset av norsk idrett. ja, det var det. altså, det helt tragikomisk. Altså, du har sånne der fotballspillere og sånn som Jon Arne, den prøver jo å ta han den dag I dag for at han hadde en avtale, eller har en avtale med Betsson. Da. Det så utrolig. Hvorfor skal dere legge dere bort I hvor jeg får pengene mine fra, egentlig? Mm. Fordi å jobbe for Betsson jo ikke ulovlig, men å være sponset av Betsson, det ikke lov. Det jo en helt annen ting. Ja. Altså, du skatter jo av sponset penger også. Ja, ja, ja. Det gjør du jo, så da skjønner jeg ikke. men hvordan det når du fighter der borte, skatter du til Indonesia eller Bali, eller skatter du til Norge? Vel, altså nå har jo ikke jeg gått de største kampene enda. Nei. Så enn så lenge har jeg fått cash-kontant. Nei, men nå skal vi ta deg på en litt sånn business-reise. Dette her burde jo managementet ditt har fortalt allerede. Det første du må gjøre, det å opprette et selskap. Fordi hvis du har et selskap, så kan du utgiftsføre absolutt alt du gjør. Du kan utgiftsføre flybilletter,
treningsklær, gymkostnad, okay. You name it, så kan du utgiftsføre det. Og det som gjør da, er at, fordi da blir jo lønna di, blir jo som et regnskap, ikke sant? Norske bedrifter, de skatter jo bare på overskudd. Så hvis du går i null eller på underskudd, så skatter du jo ingenting. Underskudd overføres jo til neste år. Ja. Hvis du har underskudd ett år, så trekkes jo det av på neste regnskapet. Så hvis du har et overskudd som utligner underskuddet fra i fjor, så skatter du heller ingenting. Du har jo litt sånn arbeidstakeravgift og sånn, da, for litt sånn større selskaper og sånn piste her, som du må betale uansett. Men allikevel da, det å opprette et selskap, der er det mange som fucker opp til å begynne med, fordi idrettsskatt eller noe sånt, er vel, jeg tror idrettsutøvere betaler 44% eller noe sånt i skatt. Okay. Og hadde de hatt et selskap som pengene hadde gått til, så kunne de utgiftsført alt som har med kampen å gjøre. Om du er ute og spiser eller kjøper en sjokolade, så kan det utgiftsføres. Åh, men det er sånn her jeg trenger personlig assistent til, for jeg er da har du ikke management? Hallo? Jo da. Men, jeg har liksom ikke kommet dit enda. Jeg regner med nå når jeg får de kampene som faktisk utgir litt peng, da blir det mer. Ja, men det er det som er litt problemet, og litt sånn, som er litt red flags med mange av disse management-folka, det er at det er veldig mange som ønsker, de har sett på Entourage, og så ønsker de å være Ari Gold, ikke sant? Mm. Men de har jo egentlig ikke peil på hvordan det gjøres. Det, jeg har sett så utrolig mange, nå er jo du jo Sucker Punch da, som har... De har peiling. Ja, de er jo på en måte legit. Men det er veldig mange som... som sånn, kompisen eller broren eller faren eller noe sånt er management. Bare, jeg er veldig sånn, med en gang jeg hører management, så, for jeg har jobbet i management selv, så jeg vet jo hva det går i. Jeg hadde jo en sjef som ikke visste helt hva han gjorde. Han ønsket bare å være Ari Gold, og dermed havna hele arbeidsbelastningen på meg da. Ja. Jeg skal løpe rundt og leke Ari Gold, og du skal gjøre jobben. Ikke sant? Jeg bare, ok. Men det er sånn, sånne ting, og det synes jeg er viktig å gjøre med en gang. Fordi det har du nok helt rett. Det er sånn, frua mi driver for seg selv, og jeg bare opprører selskap. Kom igjen. Få det på en gang. Fordi om du kjører en tur på butikken og bruker bensin, og skal handle kontorrekvisitter, alt kan utgiftsføres. Du kan trekke av kilometerne du kjører, du kan trekke fra alt mulig, sånn som du gjør i selvangivelsen sikkert. Mm. Men det er viktig å tenke på en gang du blir proff, og så er det mye proffere å gjøre det på den måten. Det er det absolutt. Ja. Så nei, jeg skal absolutt gjøre det. Så når du kommer hjem, det er jo Bali, det kan koste slikk og ingenting å sette opp en selskap der. Ja. Jeg skal undersøke det. Jeg har faktisk ikke peiling på det der. Nei. Jeg er veldig, det må jeg bare si at det er en ting jeg er dårlig på. Det er sånne her ting. Ja. Så jeg er god på mye, føler jeg. Men det er dårlig på sånt. Det er det som er greia da. Det er det som er fint med et management også. Mm. Det er jo at de skal håndtere sånne ting. Du skal fighte. Det er jo på en måte det du skal gjøre. Mm. Og coachen din, han skal coache deg. Og managementet, dem skal administrere. Det er sånn, når jeg hadde eget selskap, det verste jeg visste, regnskap og alt inn, og alt det pisset der, moms av regning, sende inn skjema hit. Jeg har hele livet mitt gått og drømt om å drive selv, og så bare, vet du hva? Det er faktisk ikke noe gøy allikevel. Det er ikke noe gøy. Og driver selv. Mye styr. Du må ha noen som gjør sånt for deg. Sånn at jeg kan gå rundt og leke Ari Gold. Du skal egentlig bare bytte rolle med den gamle sjefen. Jeg kunne leke, gått rundt og leke Ari Gold, for jeg visste jo hva jeg holdt på med. Mm. Men det er... jeg ser spesielt veldig mange utøvere og sånt, så... Det er veldig mange som tråkker liksom feil der når det kommer til sponsorer og sånn. Fordi managementet mitt ringer deg, ikke sant? Sponsorer, de hater å prate med management. Det er det verdt. Det er et steg opp fra telefonselger som ringer angående strømavtalen din, ikke sant? Det er et knep opp derfra. Og, så det jeg har gjort for noen fightere da,
bare sånn på helt laveste nivå å gi dem noen strategier å jobbe utifra. Mm. Altså det du må fokusere på, det lokalmiljø, personlig oppmøte og liksom vise dem hvem du er da. Mm. Og det har vært en ganske suksessfull taktikk for noen. Ja. Hvis du gjør jobben. Fordi det er nå viktig å tenke på at du liksom, det, sånn som jeg tenker da, nå er du fighter. Det er ikke fiskesløyer, eller danser, eller frisør, eller hva det er for noe, ikke sant? Fordi du har sett så veldig mange gjøre det da. Og så sånn som Stipe, jeg driver og jobber med brandmann, som brandmann under covid, og det er nobelt det, for all del. Men du mistet tittelen på det, kanskje? Jo, jo. Ja, det er, altså, den ser jeg. Ja, du liksom kom med den munnskyllingen etterpå. Det ble litt sånn. Men ja, du skal nå først til Bali, så skal du til Thailand, og så skal du liksom pendle mellom der. Det var det som var planen. Vi får se. Altså, jeg er jo en sånn person at jeg tar jo ting litt som det kommer. Ja. Altså, hvis det kommer tilbud og sånn, så drar jeg gjerne det. Du har tenkt på det, altså. Ja. Det ligger kort om det. Kanskje ikke akkurat nå. La det roe seg litt. Det er litt ampert der borte. Har jeg fått inntrykk av? Ja, nei, jeg har absolutt... jeg har jo... Jeg husker ikke om jeg nevnte det sist. Men jeg har jo et gym der. Ja, jeg tror du snakket nå litt om det. Ja. Så i Florida, Miami. Mm. Så planen var jo å flytte dit. Mm. Men så skjedde det jo ting, og så endte jeg opp på Bali. Ja. Så, og jeg tror jo det var... En mening med det, for nå har jeg jo møtt veldig bra folk, altså coachen min, teamet mitt og alt det her. Jeg tror jeg har kommet langt med å komme dit da, ved et uheld. Ja. Så, nei, så det ligger absolutt i kortene. Det er noe jeg skal gjøre. Jeg vet ikke når, men jeg skal gjøre det. For det er jo på en måte, på mange måter, det er i hvert fall kampsport Mekka, er jo der borte. Altså der har du jo regionale stevner hvor du kan tjene 50 000 på en kamp og over det også. Men der går det liksom an å hogge på det. Det er nok billigere å leve og bo i Bali og Thailand. Og det er det nok. Litt varmere der. Og kanskje litt mer gritty trening også. Jeg erindrer meg at det er mer gritty der liksom i kampsportens krybbe, eller Muay Thai-ens krybbe da, om du kan si det sånn. Ja, altså jeg føler jo at min trening på Bali, den er veldig preget av New Zealand for eksempel da. Ja. Jeg føler ikke at, jeg kan ikke si at den er indonesisk, det er det ikke, for det er internasjonalt. Mm. Det er det. Så mer, det er nesten som jeg trener i New Zealand, på grunn av de folkene jeg trener med. Ja, men hvordan er forskjellen til Thailand for eksempel da? For min del der så er det at det er et mindre team. På Tiger, det er veldig bra. Nå har jo jeg vært der såpass lenge at jeg får på en måte nok oppmerksomhet fra trenere og sånt. Men det har vært perioder der jeg gjerne skulle hatt mer. Men på Bali da, der det er mindre team, der får jeg fullt fokus hele tiden. Ja. Så, og det, altså, det er veldig forståelig. Du kan jo tenke deg et stort team der, altså la oss si 20 folk da, 5 av de er i UFC, så er det jo en selvfølge at de der 5 som er i UFC. Ja, altså liksom Valtina kommer gående med beltet sitt, da tror jeg det forlanger en viss oppmerksomhet fra treneren, ja. Ja, så det har vært litt det da, og så har det vært litt annen type stil i strikinga. Så en stil som passer meg veldig bra. Litt mer applisert til MMA, kanskje, enn bare tradisjonell thai? Ja, jeg begynte jo å trene MMA på Tiger også, da. Så jeg gikk jo litt bort fra Muay Thai i Thailand også, når jeg begynte med det. Og jeg hadde fantastiske MMA-trenere der. Så ingenting å si på det overhovedet. Men det er litt der at det er mindre team, det er litt mer sånn familie. Ja, yeah. Ja, jeg kan se for meg at det er ganske viktig også. Det er bare, både for motivasjonen, liksom, for det kan jo være at man våkner opp en dag og på en måte har litt vondt i vilja, og bare, men så er familien din der, så du må på en måte. Ja, så, nei, altså, jeg er veldig glad i teamet, både i Thailand og på Bali, men det er to helt forskjellige ting, og jeg er veldig heldig som kan få altså, det beste av begge verdenene, da. Ja. Det men hvordan blir det litt sånn, kamptilbudene og sånt som du får, er det
Ja, nå var det jo UAE, det forteller jo på en måte historien om hvor det er, men også har du fått tilbudet i Australia, men er det liksom spredt over hele verden, eller er det stort sett? Det er veldig spredt, ja. Det er det. Altså, det har også vært litt i Amerika. Ja. Jeg har jo veldig lyst å dra dit, fordi der er det, altså det er mer kamper å hente. Ja. Det er det. Ja. Så sitter jeg og skriver mens jeg tar bilder av meg. Nei, så nei, jeg skal absolutt til Amerika etter hvert. Ja. Ja, altså fordi det er jo som sagt kampsportens krybbe. Og så Florida er jo kjempebra også. Du har jo ATT der og mange, mange forskjellige kampsportgymmer og mye legitte greier da. Ja. Nei, jeg har jo, altså jeg kjenner jo mye folk der også. Ja. Så nei, jeg gleder meg til jeg kommer over dit. Absolutt. Ja. Det er bare å oppleve liksom, altså kampsportmiljøet der da. Ja. Så jeg hadde faktisk en gøy samtale med treneren min her om dagen. Ja. Han fra New Zealand. Ja. Og jeg fortalte han at MMA er ulovlig her. Det hadde jeg ikke gjort. Nei. Og det klarte han ikke å forstå. Nei. Og så fortalte jeg han liksom hvordan det er med kamper og sånn. Og nei, det er ulovlig. Og boksing, det var lovlig. Altså, det ble lovlig for noen få år siden. Ja. Han klarte ikke å forstå. Han sa jo at han er jo så å si oppvokst med at det er kamper hver uke. Og ja, det er fulle saler, og det er så miljø for det. Mm. Og jeg sa at det er, altså, det har jeg alltid ønsket meg inn i. Ja. Et sånn type miljø. Ja. Jeg tror også det hadde vært sånn her hvis det hadde vært lov. Ja. Hvis folk skal slåss, så kommer folk å se på. Ja. Bare se på Spektrum når Cecilia kom hjem. Jeg tror du kunne satt Noldus 1 mot Noldus 2 i Oslo Spektrum, og det hadde fortsatt blitt utsolgt. Ja. Ja, altså 100%. Og jeg, liksom, jeg har tenkt mye på det her det siste. Mm. At det er helt tragisk. Altså når du ser på sportsnyheteren, og du har en norsk fighter som har gått i en stor organisasjon i utlandet. Mm. Ja, det er ski, og så er det fotball, og så er det, ja, da var det været. Yeah. Altså, du får ikke det. Altså, det nei, er helt atlig. Nei, mye av det har jo med, ja, hva skal du si? Det er vel ganske komplekst. Det er vel sånn at idretts-Norge er veldig tradisjonelt, ikke sant? Og mange ser jo på kampsport som vold, selv om det på ingen måte er vold. Vold er noe uregulert, det er noe farlig. Det er, altså, det er ikke det at kampsport ikke er farlig, da, men det kan fint sidestille smidigheter som vi har i Norge med skadepotensial og dødsfall og alt dette her. Så har vi... Så nå må de som er i forbundet misforstå meg rett. Det jeg har inntrykk av i hvert fall, er at forbundene er litt for defensive. De er litt for redde for å tråkke på tær, og litt for pysete. Mm. Fordi den forklaringen jeg alltid får, sånn som når man ikke kunne sende seniorutøvere til amatør-EM, ja. Da var jeg i harnisk. Ja. Fordi du kan ikke nekte utøvere å reise og delta på et stevne i annet land. Vi sender skijentene hit og fotballguttene dit. Og, altså alle landslag får jo lov til å dra et sted. Mm. Og ja, det er et unntaksår. De skal sende juniorer fordi de får lov til å trene. Ok, så problemet er treningen da. At de ikke får trene. Ok, men da løser vi det sånn at han drar til All Stars i Sverige og trener og kjører oppkjøring der. Mm. Og så reiser han til St. Petersburg. Og så går den kamper der. Nei, men det kan den ikke. Nei, hvorfor ikke? Nei, det er på grunn av covid, da. Mm. Ja, fordi vi kan ikke assosieres med at vi legger opp til at noen kan bryte reglene, da. Mm. Fordi det de tenker er at folk vil trene i Norge og bryte reglene for å delta i EM. Men det er jo ikke realistisk, fordi han, fighter A, kan vi sende til Sverige, og så kan han trene der, og så kan han reise til St. Petersburg og gå hjem der. Ja. Så det er ikke noe utfordring det. Nei, men vi kan bare ikke, ikke sant? Det er en litt sånn, tenk hva forbundet sier, tenk hva NKF sier, og tenk hva NIF sier, og tenk hva som blir, ikke sant? Men her føler jeg at
grunnen til at det har tatt så lang tid er fordi folk er for redde for å tråkke på tær. De er for defensive, tenkte jeg det. Kampsport. Folk er for defensive. Fordi hvis man hadde lagd lurveleven rundt dette her og tydelig vist sin misnøye, så tror jeg du kommer lenger med det enn å sitte og takke og vente på tur. Ja. Fordi nå er det nok en generasjon som er i ferd med å aldri komme til å få gå i Norge. Ja. Når Thomas Robertsen la opp nå, han er 32 år, han bare orker ikke mer. Fordi han må reise hit og dit, være underdog, aldri få trent ordentlig, aldri få... Du får liksom ikke vært profesjonell idrettsutøver her, da. Du må gjøre sånn som deg. Du må si, ha det, Norge, og sånn skal det jo ikke være. Vi skal jo kunne være toppidrettsutøvere i kampsport her i Norge også. Absolutt. Ja. Men jeg føler også at det er veldig... Altså sånn... Hvis man skal tenke i forhold til racing og alt sånt nå da, ja. Så føler jeg at man blir sett på annerledes fordi det er en såkalt enmannssport da. Det er ikke et lag. Ja. Så du er plutselig egoistisk hvis du setter på det flyet. Du er jo individuell utøver på samme måte som et skilandslag er. Mm. Fordi landslaget i MMA har jo også en hovedtrener som heter Jon Olav Veinemo, som er super legit. Og han skal ta med juniorene til EM, altså U20. Altså, hvis man først er i St. Petersburg, ja. Du kan ta med deg eget støtteapparat, sa jo jeg også. Ja. Du kan jo ta med deg eget støtteapparat hvis du får til det. Altså, her handler det om å finne løsninger, da. Ja, det er det. Men jeg føler at Kampsportforbundet er litt sånn, dette her er vår måte å gjøre det på, vi skal ha kontroll, og hvis ikke vi får gjort det på vår måte, så gjør vi det ikke. Det er sånn jeg føler det her. Og sånn tror jeg det er veldig i Idretts-Norge, og selv om Norges MMA-forbund og disse her kanskje ikke har lyst til å sammenligne seg med dem som står i veien for MMA i Norge, så er de nok litt mer like dem selv enn det de er villige til å innrømme. Ja. Nei, jeg skjønner absolutt hva du for mener. For her kommer jeg, vet du, stor i kjeften. og løsningen på alt, men det er en veldig vesentlig forskjell på det da, og liksom, ja, det kan hende at jeg drømmer litt stort, er litt stor i kjeften, prater litt out of pocket og alt dette her, men jeg er i hvert fall villig til å prøve å finne løsninger. Ja, men du, det er absolutt det, og jeg støtter deg den fullt ut. Ja, men kan ikke du bli vår Cecilia da? Kan ikke du bare gå ut og banke dritten ut av folk nå? Bare ta noen easy matchups, vi snakker ikke om det. Bare ta noen easy matchups, og så får du deg et belte, og så, vi snakker ikke om det. Og så kommer du tilbake til Norge, og så banker du det beltet i bordet, og så sier du, her, nå vil jeg gå i Norge. Ja. Det var jo det Cecilia gjorde. Ja. Cecilia, det hadde ikke blitt legalisert boksing i Norge hvis det ikke var for Cecilia Brekkhus. Ja, nei, men du, jeg brenner virkelig for det her. Det gjør jeg, og jeg har tenkt mye på det. Mm. Så nei, jeg skal gjøre meg for tjent. Jeg skal ikke legge deg på, håper å si, legge alt press over på deg, fordi det handler om her, det er jo at alle jobber sammen. Ja. Cecilia gikk ikke på korstog alene. Nei. Hun hadde hele Bokse-Norge bak seg. Hun ble bare på en måte gallionsfiguren. Mm. Selv om andre jobbet hardt i kulissene, så var det jo på en måte hun som... gjorde at proffboksing ble lov her igjen da. Absolutt. Og tenkte jeg, Ole Klemmetsen klarte det ikke, disse her andre gutta klarte det ikke, det måtte hun til. Mm. Og det er mange som mener at det må, vi må bare sitte og vente på en kvinnelig utøver som hevder seg i verdenstoppen, som blir politisk korrekt, og så, da får vi det til. Men der er ikke jeg. Jeg er sånn, nei. Nå skal vi ta hammeren eller slegga, og skal vi banke ned den jævla veggen her, og så skal vi få til dette her, og vi skal få det til nå. Vi skal ikke sitte på hendene våre og vente. Nei da, jeg kan ta ei slegge. Ja, tar og gjør det, Maiken. Det hadde vært så fint om du tok å gjøre det. For ja, vi må spille litt den politiske leken. Vi er nødt til å gjøre det. Men vi må heller ikke være redd for å tenke løsninger i stedet for begrensninger. Mm. Og nå føler jeg liksom, hvor lenge har det vært MMA nå? Det har vært siden tidlig 90-tall.
Og så det fortsatt, det Norge og Nordkorea som ikke tillater det, liksom. Det sjukt. Da vet jeg ikke hvor ofte du i nærheten av Nordkorea, men jeg tror ikke det ikke liksom... Det så ofte. Det ikke et land som Norge har lyst til å assosiere seg med, det? Nei, det ikke det. Nei. Så du driver å ta bilder tilbake, da. Ja, jeg må jo det. Du driver å ta snikbilder, men jeg jo så chill i stillingen min her. Men det det som det det som meningen med hele studiet her, at det skal ikke være... Og nå skal vi jo forhåpentligvis snart bygge hus. Vi har jo funnet hus vi skal ha. Ja. Jeg har funnet studio mitt. Hvor stort skal bli, hvordan det skal være, og det skal være hjemmekoselig. For det skal ikke være sånn NRK-nyhetsbenk, ikke sant? Det mer formelt nå enn det jeg liker å sitte i sofaen selv, ikke sant? Men det skal ikke være sånn formelt. Det skal være rolig og avslappet. Man skal kunne slappe av, senke garden litt og fortelle meg alle hemmeligheter du har uten at du egentlig vil det og alt det. Det sånn utpressing. Hæ? Nei, sånn utpressing. Nei, det manipulering. Det noe helt annet enn utpressing. Men, ja, få det til å senke garden, så kommer ja. Noen. Men, nei, vet du hvor jeg har vært i dag, forresten? Nei, fortell meg. Jeg har vært i Larvik og trent med han coach Heum. Ja, Heum, ja. Ja, det er apropos en som er glad i å prate. Ja, hvor mange tusen år i minutter var det? Nei, jeg mistet tellinga. Ja. Men nei, det var sykt bra. Så ja. Han har jo invitert meg. Ja. Ja, flere ganger nå. Ja. Så er det veldig sjeldent at jeg i det området da. Ja. Så jeg dro dit faktisk med han Thomas Narmo. Ja. Er Narmo her nede også? Ja. Motherfucker. Eller i Oslo. Hvor er meldingen min? Du skulle jo også vært her. Thomas Formo. Nei, Narmo. Narmo, ikke Narmo, Formo. Ja. Fuck, jeg trodde det var Thomas Narmo. Han kan bare ryke og reise til One, ass. Han har vært her nok. Ja, men, ikke Formo, ja. Ikke Formo. Nei, Narmo, ja. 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 Nei, men Narmo kjenner jeg også godt. Ja. Ja, da. Nei, så det var veldig, veldig hyggelig. Det er jo første gangen jeg møter dem sånn på ekte. Ja. Ja. Så... Nei, utrolig bra, og jeg må bare skryte av han. Ja, Chris. Veldig flink. Sykt flink, altså. Ja. Det er jo, jeg følte at vi ble veldig, altså, vår stil da gikk så bra i lag. Ja. Og vi sa det begge at, altså, et par ganger så hadde vi virkelig funnet flyten da. Ja. Så for det gikk kjempebra. Det var veldig samkjørt. Heum er jo en av de første som gikk MMA-kamp i Norge og har jo holdt på med dette her lenge så han gikk ikke i Norge da, men du vet hva jeg mener han gikk jo når han var veldig, veldig, veldig ung også så det er nok ikke dumt det, og det er det som er da, det er at vi har jo vanvittig mange bra steder i Norge med flinke coacher. Vi er egentlig, sånn som når Jon Vettle og Chris Nilsen var nede på Team Alpha Male, så holdt jo Chris striking-teamer, og han holdt pads-teamer med Cody Garbrandt, fordi de trengte å få noe ordentlig striking, ikke sant? Så vi har utrolig mye gode trenere her, i Larvik, i Trondheim. Ja. Og både Evolve Academy, og så har du det Norwegian Kickboxing Academy. Mm. Er det ikke det det heter? Tror du det? Tom Willock. Oh, ja. Unnskyld. Ja. Jeg bare, hvor er det nå? Ja, Trondheim, ja. Ja, NCA. Ja, NCA. Det var kanskje ikke kickboxing, uansett. Norwegian Combat Academy, kan yes, man det? Yes, ja. Det stemmer. Ja. Et eller annet sånt der. Men det er sykt mye flinke folk som er rundt her. Og, det er det. Så det går jo an å flytte tilbake hit. Så kan vi podde litt oftere. Men nå blir du vel borte da? Nå blir jeg borte en stund. Mm. Så, men altså det jeg synes er så vanvittig bra med... altså kampsportmiljøet i Norge. Mm. Det er sånn som i dag. Jeg har ikke møtt noen av de guttene før, men det føltes ut som jeg kjente dem. Mm. Fordi vi har jo altså, fulgt med hverandre på sosiale medier, vi har skrevet meldinger tidligere. Mm.
Så det føles ut som jeg kjente dem. Ja. Og det er bare det å ha sånne invitasjoner, sånn som at, ja, her, kom og tren. Ja. Og i Trondheim har jeg også fått melding, ja, herregud, du er hjertelig velkommen. Kom når du vil. Ja. Og det at vi på en måte er så åpne og drar alle med og opp, da. Ja, det hadde jo vært fantastisk om det var liksom hele bildet. Men det er mye drama og bitching og sånn. Ja, det er vel kanskje sånn det. Men for deg da, som på en måte ikke har noe flagg planta noen sted, ja. Så er det nok. Men det er veldig mange klubber som er flinke til å samarbeide og sender utover hit og dit og mellom hverandre. Og det var jo en jentegjeng som hadde, fordi det er jo, er det en ting det er mangelvare på gymmer, så er det jo jenter. Mm. Så vi hadde jo en jentegjeng som dro og trena på det fra 3-4 forskjellige gymmer som trena sammen og dro liksom, pendla mellom hverandre da, for å få litt reell kamptrening og sparring og sånn med jenter. Så det er noen konflikter, og så er det noen som er veldig bra på akkurat det der. Og Heum er en av dem som er veldig bra på akkurat det der. Emil har jo vært nede og trent hos han, og det er flere andre. Så Heum er veldig, han er kanskje en av dem som er veldig framoverlent da, når det kommer til utvikling av MMA i Norge. Altså når det ble åpent for å melde inn idrettsforbundet, så var jo Heum på telefonen. Hei, hvordan har vi gjort dette her? Jeg skal ta av den igjen. Han var på telefonen og han skulle fikse det, han skulle inn. Og så har du de andre som sitter der og, ja, jeg får vente til noen sender meg noe da, sånn at jeg kan melde meg inn, ikke sant? Det er den forskjellen der. Og så det, men absolutt, det er, du kan helt sikkert dra og trene akkurat hvor du vil i hele Norge hvis du vil det, så lenge du ikke tilhører noe sted. Hvis du hadde vært på en gitt Oslo-gym for eksempel, så hadde det kanskje vært litt vanskelig å dra og trene andre steder, fordi de er litt possessive, heter det vel på... Ja, nei, altså, jeg skjønner jo hvis man er i en og samme by da, kanskje, at hvis man er på et gym, så er man på et gym. Ja. Men nå er jo jeg litt sånn at det er litt overalt. Vagabond. Så, litt, hva heter det? Nomad? Nomad. Så, men jeg tenker jo at hvis jeg hadde tilhørt et gym i Norge, og hadde dratt på besøk til en annen by, så burde det jo være greit at jeg besøker det gymmet der det er dyktige folk, og de er... Jeg tenker det burde være greit uansett om det er samme by eller ikke, for ingen gym kan tilby alt. Nei, det har jo vært litt sånn i Tromsø, for der er det jo to, to kampsportgym. Det ene er jo relativt nytt. Ja, det er det med Jägermeister-logoen. Ja, nei, det er reinstyr, så. Jägermeister-logoen, det er det jeg... Kjenner det sånn. Okay, ja, har du sett Jägermeister-logoen? Jeg måtte tenke meg om. Har du ikke sett Jägermeister-logoen? Jo, det har jeg sikkert, men jeg forbinder ikke med gym-logoen. Se her da. Ja, ja, ok. Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja, og så er det Tromsø Kampsportklubb? Er det dem som har den logoen? Nei, det er Tromsø Top Team som har den logoen. Ja, stemmer. Og så er det jo Tromsø Kampsportklubb da, som jeg på en måte har vært på helt siden jeg var født, holdt jeg på å si, helt siden starten. Ja, fordi jeg fikk jo melding derfra etter du var her sist, fordi jeg ikke kjente til den gymmen. Nei, gjorde du? Uh-oh. Ja. Men, ja. Ja. Ja, altså, jeg vet ikke, men... Det er ikke den Tromsø Top Team sin var faktisk litt kulere. Det skal man ha. Ja. Var ikke helt ulikt i hvert fall. Neida, Jägermeister-logoen var ganske lik. Ja, Jägermeister-klubben. Ikke, så den der. Men Tromsø, så er Tromsø Kampsportklubb. Ja, Tromsø Kampsportklubb, det er jo der jeg har tilhørt hele veien, mens jeg har vært i Tromsø da. Og så er det jo Top Team, så jeg har vært litt begge steder. Ja. Fordi miljøet er så lite. Jeg vet jo at de kanskje helst skulle ha meg et sted fast. Men så liker jo jeg å plukke det beste fra begge stedene da. Jeg tenker sånn at hvis man trener på en klubb og betaler medlemskap der, så kan de bare holde kjeft om du drar og trener et annet sted. Det tenker jeg. Ja, jeg betaler deg, ikke omvendt. Hvis du begynner å betale meg for å bare trene hos deg, greit.
Da skal jeg bare trene hos deg. Men da må du betale meg. Mm. Hvis jeg betaler deg, så trener jeg her, og så trener jeg akkurat hvor jeg vil. Ja. For sånn er det. Ja, nå har jo jeg ikke betalt noe på noen år da. Så, så altså, jeg skjønner jo den. Men nå har det jo vært en veldig spesiell situasjon også, ja. Så da har jeg liksom dratt dit der jeg får. Man må slutte å se på hverandre som konkurrenter i Kampsport Norge, for vi er alt for lite til å drive med konkurrerende virksomhet. Det er, hvis noen gjør det bra, så det er ikke sånn at det er et metamarked. Det er ikke sånn at, hvor skal vi få medlem? Nå har vi brukt opp alle medlemmene, ikke sant? Det er jo ikke sånn det funker. Nei. Det vi trenger, det er at folk begynner å trene kampsport. Det er det vi trenger. Ikke sant? Om du begynner på sted A eller sted B, så gjør ikke det noe. Om sted A blir fullt, sånn at folk må reise på sted B, så kjempebra. Ikke sant? Mm. Eller kanskje noen på sted A synes det blir for mange på sted A, så de drar til sted B i stedet. Mm. Vi må slutte med det der konkurransegreiene. Ja. Det er ikke om å gjøre å tjene mest penger. Det er om å gjøre å få sporten til å vokse. Mm. Fordi hvis sporten vokser, da kommer de pengene av seg selv. Jo, ja, det er jo en bra måte å se det på. Ja. Altså, for jeg kan jo forstå det fra et sånt business-perspektiv da, at hvis noen stjeler alle medlemmer du har, så tjener du jo ikke penger. Men absolutt. Jeg tenker i hvert fall hvis du kommer til et visst nivå da, så må det kunne være sånn at du, hvis du føler at du får en vanvittig bra ting ut av det ene gymmet, og noe helt annet ut av det gym nummer to, så synes jeg det burde være greit at du henter det beste fra begge. Ikke minst det, men du blir jo hjemmeblind nå av å trene på ett sted hele tiden. Mm. Altså, se for deg Jack og Martin Hamlet, for eksempel, da, hvor mange timer med rulling de har sammen. De kjenner hverandre ut og inn. Hvis den ene ler albuen litt, så vet den andre akkurat hva han skal gjøre, og da får du jo ikke den samme treningen ut av det, fordi da går du på en måte bare gjennom rutinen. Du går gjennom den der danserutinen som vi gjør hver gang vi trener. Ja. Det er ikke noe ny å danse med. Verst som er, det er å danse med folk du aldri har danset med før, for du aner jo ikke hva du driver med, ikke sant? Eller om du spiller poker, så spiller du mot en nybegynner, det er det vanskeligste som er det, for du aner jo ikke hvordan folk spiller, men hvis du vet hvordan noen spiller, så kan du forutse ting, og så legger du til deg noen dårlige vaner, da. Som, jeg tror det å reise rundt og være litt nomad da, trene på litt forskjellige steder, få forskjellige impulser, det tror jeg er bare bra. Utelukkende bra. Så er det jo alltid, altså hvis du møter en person som har en stil du liker, men kanskje ikke alt det funker for deg, så kan du altså plukk det du liker best, det som funker for deg, og så putter du det inn i det du gjør. Mm. Så, nei, helt enig. Ta det beste fra alle. Ja. Bare sugt det. Det er individuell idrett tross alt, og det handler om å få til det som er best for deg. Ikke please hva andre mener. Absolutt, det er det. Men når er det du flyr tilbake? Er det vet du, jeg satt og skulle bestille flybilletter nå før jeg kom hit. Ja. Og så, jeg skal samkjøre det her med en venninne som trener på Bali MMA, hun er fighter. Så hun reiser fra Israel. Ok. Så ja, der er det jo god kok om den. Ja, hun har jo fått video fra bomberom og i det hele tatt. Det er roligere nå da. Ja. Så det har ikke vært greit. Nå er det vel sånn våpenhvile igjen. Ja, nå er det greit, men hun har ikke hatt det kjempefint der nå. Nei, litt sugen på å komme seg til Bali, tenker jeg. Ja, så vi skal samkjøre flygningen. Mm. Så vi skal møtes i Dubai mest sannsynlig, og så tar vi siste fly sammen da til Jakarta, og så skal vi sitte i karantene i lag i 5 dager. Ja. Så da kan vi holde litt pads for hverandre og sånn. Ha jo mer treningsutstyr. Ja. Så, det blir bra. Mm. Og det er billigere sånn. Ja. Det er jo sånn, jeg kunne godt sitte alene i 5 dager, men kunne du gjort det? Nei, jeg satt jo i karantene i 14 dager. Ja. Jeg holdt jo på å klikke. Altså, første 4 dagene var jævlig, jeg har jo alt dette her, ikke sant? Mm. Så jeg koset meg og drev og pusset og gnukket på hvordan podden skulle være. Men det tok 4 dager, og så ble det litt sånn, hva faen skal jeg gjøre nå?
Men 14 dager, det, det er lenge, ass. Ja, jeg har suttet i 14 dager karantene nå, 3 ganger. Ja. Det er ikke gøy. Så, det er så kjedelig. Det er kjempekjedelig. Som det er bare å aktivisere deg selv. Ja. Jeg lagde meg jo et lovegym og litt sånn der. Ja, så, kult. Skikkelig sånn der ghetto. Ghetto-gym? Ja, helt. Det er ikke bare du som har gjort det i de siste par årene, for å si det sånn. Nei. Sett mye løsninger, for å si det på den måten. Ja, det handler om å se løsninger. Kan man ikke? Ja, det er poenget det der, altså. Nei, men tenker jeg nesten at vi tenker på runda, ja. Men ja. Har du noe spesielt på hjertet før du skal forlate Fedreland igjen? Nei, hva det skal være. Jeg tenker jo at neste gang jeg kommer på besøk, så har vi noen kamper å snakke om. Ja, det håper jeg. Det håper jeg. Altså, ja, jeg håper du bare kliner til og viser verden hva du har laget. For det tror du. Jeg tror du har alt som skal til for å lykkes hjemme med meg, altså. Du har et bra team og bra folk rundt deg, og du har mye mer enn hva veldig mange her i Norge har, selv om du ikke får vært i Norge da. Men det, jeg tror det er en riktig prioritering. Ja. Nei, men, takk. Men tusen takk for at du kom. Ja, takk for at jeg fikk komme. Det skulle da bare mangle. Det var jo TV-stjerne tross alt. Det er, det blir så bra at det, men... Oi, faen, må jeg drive... Ja, dette her er fortsatt helt sånn uvant, sånn. Da, ja, det er jeg som har programmert dette her, men da har vi outro-knappen der, og da må vi gjøre sånn. Så sier vi ha det! Ha det bra!